Der var du en ny kveld fra Visjon Norge. Ja, selvfølgelig er det det. Du er heldig. Så kan sitte og se på og sitte og nyte uten å yte. Kanskje du også kan få, få til det siste. Ja, fint å se deg på en fredagskveld. Fint at du står med oss. Og også i kveld skal vi ha en form for innsamling. Men vi skal også ha noen prektige gjester med oss. Blant annet skal vi ha med Leiv Olstad, som også har fått kongens medalje derifra for alt noe arbeid han har stått i. Vi skal ha med Ole Holmen fra Evangeliesenteret, som også jobber der og driver med inntak i dag, pluss Idar og Gro Jøntvedt. Og så skal vi møte noen da gjennom noen intervjuer ellers. Vi pleier å si det når vi reiser på skolene, at vi har med oss en vaksine. Så hvis du tar den vaksinen, så kommer du aldri til å bli narkoman. Og det består ganske enkelt i at man aldri fyrer det første blåset. Her står det Leiv, hyllet av kongen. Og vet du at jeg har med meg Leiv Olstad her i dag. Velkommen. Takk skal du ha. Det er 30 år siden vi så de første bildene nå. Cirka. Ikke kanskje litt under. Men du har stått på med Maritastiftelsen hele veien. Ja, det har vi gjort. Hvorfor gir du deg ikke? Hvorfor tar du ikke ferie? Jeg skal ha ferie. Jeg tar ferie av og til. Men nei, vi kjenner vel at det kanskje det er et slags kall. Men det ble bare egentlig ganske naturlig for meg når jeg selv hadde kommet meg bort fra stoff og den gamle dritten der. Så fløy jeg rett ned i miljøet for å snakke med mine gamle venner. Og så har det liksom bare utviklet seg derfra. Så ble jeg invitert på en skole til å fortelle elevene at det ikke var smart å dope seg. Og jeg liksom forklarte dem at hadde jeg visst det jeg vet i dag, før jeg begynte, så hadde jeg aldri begynt. Og jeg er her for å gi dere to gode grunner til hvorfor det ikke bare er mye lettere å slutte før du har begynt, men det er også ganske mye glupere. Og så var jeg i gang, og før den dagen jeg var unge med, så hadde ledelsen på skolen sørget for jeg hadde fått alle klassene på hele ungdomsskolen. Og så kom det forrige spørsel, og for jeg visste ordet, og så reiste jeg på full tid rundt på skoler og når jeg ikke gjorde det, så fløy jeg opp og ned gaten i Oslo og snakket med mine gamle venner. Mm. Og flere av dem ble jo frelst da, og vi fikk dem inn på. Den gangen var Tønsenter et sted som jeg selv hadde fått hjelp på. Og vi bodde da i Oslo sentrum, det var også flere jenter som ble frelst, narkomane da. Og vi hadde ikke noe sted til dem, så da begynte vi liksom å be til Gud, kjær. Få et senter, og så kom det i gang. Det er et navn som går igjen, Marita. Marita, ja. Mm. Hvem var Marita, og hvorfor ble den hetende Marita-stiftelsen? Marita var navnet på en sang, på en jente. En sang som var titelmelodien i den første Marita-filmen som jeg lagde. Den het egentlig ikke Marita-filmen til å begynne med. Den het Et dokument fra noen som overlevde. Og det er en mer beskrivende titel for hva filmen handler om. Den er en dokumentarfilm fra virkeligheten laget av en gjeng av oss som selv har vært narkomane. Men Marita har på en måte blitt et symbol for alle av vennene våre som aldri kom seg ut av dette her. Og når jeg ser tilbake på det miljøet, når jeg gikk hardt på stoff, de som jeg liksom var på junk sammen med, så kanskje borti 80% av dem fra den tiden, de lever ikke lenger i dag. Så vi føler oss faktisk som overlevende. Og så prøver vi å gjøre vårt beste for å forhindre folk å komme inn i dette, og hjelpe de som da har fått problemer. Og sånn har det bare blitt. Dere har mange ulike måter å hjelpe dem på. Ja, vi har mange avdelinger. Vi har et botilbud for ungdom fra 16 til 23. De fleste er jo for så vidt 18 til 20 år, de som bor der. Og vi har den Marita-kaféen som er åpen 5 kvelder i uka. Den blir også brukt til å nå ut til disse utlandske kvinnene i prostitusjon. Mm. Mange av dem med menneskehandelproblematikk og sånt. Så har vi noen bruktbutikker, en i nærheten av der vi sitter nå i Mjøndalen, og vi har en i Oslo, hvor vi da gir arbeidstrening til 50-60 stykker i løpet av året.
Og det folk med mange, det ikke alle som har rus og kriminalitet eller prostitusjonsproblemer, men noen har vært utbrent eller panikkangst og sånne ting. Men vi har en enormt bra statistikk. I 2013 så kom 70% av de som kom inn i arbeidstrening, de kom videre i ordinær jobb eller utdannelse. 2014 så var det 67%. Så det funker veldig bra. Og så har vi arbeidet i 8 fengsler i Østlandsområdet. Og ja, mange andre ting. Utlandet og glemte jeg noe. Ja. Hva får dere gjort for en fange, for eksempel? Når vi i fengsel, så det i samarbeid med fengselsprestene. Og da har vi et ordinært møte. Vi har med kaker, og fanger, de innsatte de lager kaffe og te. Og så har vi første halvdel, så har vi hvor vi synger og snakker om hva vi har opplevd selv, og deler ting fra Guds ord. Og så sitter vi da rundt bordet sammen med dem. Det gjør vi for så vidt hele tiden, men den som er fremme og snakker litt, sitter jo ikke der da. Og drikker kaffe og spiser kaker sammen. Og så er det mange av dem, og så forteller vi da om det tilbudet vi har. Vi har jo sett mange ha snudd på livet sitt inne i fengselet. Blant annet 5 markante gjengledere som du sitter med et blad der med. Du må finne det, du tror jeg. Ja, jeg kan finne det. Det er det tjukkeste. Det er det, ja. Ja. Og han som jeg har bildet her, han heter Hip Tran. Han skjøt 7 personer utenfor baronen og baronessen her for en god del år siden. Fikk 12 års fengsel. Og cirka 4,5 år før han ble løslatt, så får han en sånn, rett og slett sånn Paulus-opplevelse på cella si. Og er et forvandlet menneske, altså. Han ble dessverre utvist. Han ville jobbe i Marita mot gjenger i Oslo, da, for han var leder for en vietnamesisk gjeng. Han var også ryddegutt for en del av de store andre gjengene. Men han reiser rundt i Vietnam nå og preker evangeliet og kaller seg selv for Marita-misjonær. Så bra. Så vi har sett og mange kommer direkte fra fengselet inn i arbeidstreningsopplegg for oss. Hos oss. Så det er en av det med arbeidstrening er veldig viktig etterpå? Ja, det er veldig viktig. Det er viktig å bli frelst selvfølgelig, eller få hjelp til å rett og slett bli løst fra sine. Altså, jeg opplevde et mirakel, et eller annet merkelig som skjedde, som gjorde at jeg faktisk ikke var narkoman på samme måte som jeg hadde vært før. Og jeg sprakk jo på stoff, men da fikk jeg det bare kjipt. Ja. Først så var jeg på speed og sprang rundt og sprikket med armer og bein og snakket om Gud og Jesus til alle straff. Og så tenkte jeg, må få det Jesus-grillen ut av hodet, for jeg klarer aldri å bli sånn ordentlig kristen. Og prøvde da å få i meg noen opiater, og morfin var det den gangen. Men da fikk jeg det så kjipt. Så, det virket motsatt. Ja, så kom jeg på senter, og der var det bibeltimer, og det var Gud frokost og Jesus til middag, Helligånd til kvelds. Det var nesten så jeg synes det var litt overdose da. Men cirka 1,5 måned etterpå kom jeg inn dit, så hadde jeg en veldig sterk åndelig opplevelse. Det som Bibelen kaller for å bli fylt med en Helligånd, eller døpt en Helligånd. Og siden den dagen har jeg aldri kjent sug etter morfin, eller opiater, eller noen andre narkotiske stoffer. Så den overnaturlige dimensjonen, det er nok kanskje hovedårsaken til at vi lykkes såpass bra som vi gjør. Men det handler jo også om fellesskap, det handler om oppfølging. Og når du har vært narkoman og aldri jobbet, kanskje mange har ikke jobbet en dag i sitt liv, så kan det være greit å på en måte bli launchet inn i det normale arbeidslivet. Og der lykkes vi veldig bra. Det er vi fantastisk glade og også stolte over det som skjer der. Så bra. Dere har mange ulike frukter av et arbeid deres. Ja. Gode frukter. Her sitter jeg med, nå tar jeg litt på forskudd her, men et bilde her av folk som gifter seg. Ja. Og det er jo spesielt. Ja, spesielt når du vet bakgrunnen og hva som har skjedd forut for det. Og her vanker en spesiell bakgrunn. Fortell litt om den, bare sånn fort. Til han som det var bildet av der? Ja. Ja, han er jo... Han hadde Norges historien, så han har fått Norges historiens største bot for tagging. 1 million kroner. Nå ble det, fikk vi...
hjälpa lite till med att förhandla det ned. Så det är inte så mycket. Men först och främst så var han väldigt, väldigt deprimerad. Ja. Hade en inte så väldigt hygglig uppväxt och bakgrund. Hade familj, men det var en del ting där som inte ska gå i detaljer på. Och självföljligt höll det på att vi rota oss lite grann med stoff, men han var inte en sån hard narkoman. Men han kom in på det vi kallar för Marita Bo, detta tillbud för ungdom. Och han är en sån positiv och en fantastisk gutt alltså. Så du skulle aldrig tro att det var han, när du hör hans story och såna har varit för att det är samma person. Så moro. Vi har många såna historier, både på Marita Bo och så i folk som är lite äldre än de som är där. Men detta är ju det som håller dig på en måte i vigör och håller dig uppe och ja, fler du ser resultatet. Det är det som är drivkraften vår, men det står en annan artikel i samma blad om en annan väldigt god gutt som var hos oss i över 8 månader, men så skedde det negativa omständigheter alltså i utifrån hans familj och lite sånt. Och så går han hen och dör på en överdos. Jag präkte den begravelsen. Jag har präkt en del begravelser där det har varit överdoser och någon gång självmord och andra ting. Så det är inte bara bröllop, det är också en del begravelser. Så det är liv och död. Vi lever väldigt nära de två ytterkanterna där. Och det är väldigt hårt då. Det är väldigt vanskligt att stå mitt i något sånt. Vad säger man till familjen? Ja, det är ju olika utifrån vilken bakgrund de har, men då är det ju hoppet vi måste lyfta fram. Många tror ju av att det finns en Gud och att det finns ett liv efter detta. Jag husker en begravelse präkt i en god vän av mig som hade havnat tillbaka på stofta. Och han hade en overdos, men den blev satt på honom. Han blev rätt lätt henrättad. Och jag vet ju att han hade ett förtvilat hjärta och hoppade på Guds nåde. Så jag tror han gick till himlen och då startade det som text i den begravelsestalen att det gick nedenom och hem. Och så snackade jag om de två röverna på hver sida av korset. Han ena han spottade, men så andra han säger vi får vår förtjänta straff för efterstånd sin kamrat med oss, men han har inte gjort något gärnt. Så säger han till Jesus: tänk på mig när du kommer i ditt rike. Och så svarar Jesus: sannolikt säger jag, idag ska du få vara med mig i paradis. Så det gick nedenom med livet hans, för han hade tagit en hel räcke felaktiga valg. Och självföljlig omständigheter, kanske familj och andra ting som hade pushat på det där. Och till slut så falt han så hårt att han slog sig ihjäl. Han blev ju försovit korsfästan där över på korset. Men han kamrat min, han döde på en overdose. Men jag tror han falt i Jesu armer och att han gick hem. I likhet med rövern på sidan av Jesus på korset. Så det är ju det hoppet vi lyfter fram då. Livet slutar inte här. Jag husker det när jag gick på kyrkan. Jag trodde ju det i många år. Jag sa i alla fall att jag trodde det. Livet det är bara något dritt. Det är en 70-80 mer eller mindre kip år. Ska den ett svart hål. Så istället för att leva sån så ordet genomsnittsnorman så den kedlig syns nog jag det så ut som. Så ville jag hellre leva stärkt i 30-40 år. Jag hade faktiskt bestämt mig allerede i 14-15 års åldern att jag ska bli 40 år och jag ska ha det väldigt gøy. Men när jag närmade mig 20 och var ganska nedkört och hade haft flera överdoser själv och sett flera kamrater mina dö på överdoser, så sänkte jag tröskeln till 30. 30 år, that's the limit. För jag visste att jag kom att få det värre och värre med mig själv när jag gick sånt på köret som jag gjorde. Och efterhvert så blir det istället för att det blir något som en sån lystupplevelse, så blir det mer en medicin för att hålla de värsta mentala och fysiska smärtorna undan livet. Och sån tänkte jag, sån vill jag leva allt för länge. Men jag husker på en av overdosen jag upplevde. Jag vaknade upp på morgonen och så ligger kamraten min vid sidan av mig. Han hade varit död sannolikt hela natten. Han var helt stiv när jag kände på honom. Massa blod och skum runt munnen. Och upplevde där det är på en måte inte han, det är bara skallen. Han har på en måte flyttat ut. Och så jag ser till detta tomma skallen som låg där på golvet. Hoppas det har du bättre där du är nu. Och då kom en dame som jag var samman med ut från sovrummet, hade nettopp vaknat, hade inte fått med sig överdosen eller någonting. Och har du klickat för det eller? Står du här och snackar med ett lik? Och jag menar, nej, jag sa ingenting, säger han. Tog pengar och dopade han, så tänkte jag inte längre.
Men da begynte det noe. Tenk om livet ikke slutter når vi dør. Det jo faktisk to muligheter. Enten slutter det, eller så fortsetter det. Og hvis det fortsetter, hva så? Og altså, jeg ble ikke kristen med en gang. Jeg søkte i okkultisme og tok LSD og prøvde å få kontakt med døde mennesker. For jeg tenkte, hvis jeg treffer noen som død, kan snakke med dem, så kan jeg spørre, hva som har skjedd med det? Er du i himmelen? Er du i helvete? Er du en kanin i Mjøndalen? Eller hva? Ikke sant? Men jeg ble jo bare enda mer skrudd i huet av disse okkulte opplevelsene. Så, og det var flere andre ting. Det var ufor, er det for en denikken, og det var hinduisme, og det var det ene og det andre. Men så traff jeg Jesus igjen på korridoren, og da begynte det å skje ting. Vi skal snakke mer om Jesus og Maritastiftelsen og opplevelser og så videre etter hvert. Jeg håper ikke du har bindet av janteloven, altså, for det det dummeste. Kan du tenke deg når folk sier til deg, du må ikke tro du noe, hæ? Det klart du noe, men du mye mer verdt enn hele verden, sier Guds ord. Og ikke bare det, men du kan være Guds øynesten. Yes! Det som viktig å få tak i det som har med Jesus å gjøre. Og nå har vi allerede hørt vittnesbyrd fra Leiv Olstad her, om hvordan han kan sette fri. Hvor mange mennesker som de har fått hjelp av fordi de har tatt imot Jesus, ikke hatt noen religion og alle andre sånne rare ting. Selv om han selv leita litt i okkulte, så fant han ingenting der som funket. Men så ble han fri med navnet Jesus. Ja, Leiv, vi prater videre, og det med Maritastiften som alt annet, det koster penger. Hvordan klarer dere dette greiene? Ja, det stadig en utfordring, men du kan si at de pengene vi har brukt i fjor og forleden år også, tror jeg det var ganske likt, så 40% av pengene det offentlig støtte. Og 40% tjener vi gjennom bruktbutikkene våre og en del annen næringsvirksomhet som vi har startet. Vi har en av våre fremste forbilder, et godt stykke under Jesus da, men av sånne mer jordiske forbilder, var Hans Nilsen Hauge. Så vi tror på det at vi skal jobbe, og vi skal skape næringsvirksomhet som med å finansiere virksomheten. Og 20% cirka, det får vi gaver gjennom private mennesker, og, altså enkeltmennesker, men også organisasjoner og stiftelser og legater. Så nå vi desperat for å få det vi trenger til kontantbeløp for å kjøpe et nytt, egentlig to nye botilbud. Fordi flere av de som i arbeidstrening hos oss, de har behov for mer oppfølging enn det vi får gitt dem 5 dager i uka i arbeidstida. Og vi hadde trengt et botilbud der. Det på en måte å starte et rehab-senter, bare vi starter i andre enden. Vi har det som skal være etter rehaben, det har vi. Og jeg har tro på å sette folk inn i arbeid så fort som mulig å få og begynne med det som du skal jobbe med etterpå du er ferdig med rehaben. Men dere jobber også med mennesker som trenger beskyttelse når de omvender seg og vil gå. Ja, for flere av disse kvinnene, utenlandske damene og jentene som jobber som prostituerte i Oslo og andre steder, de under menneskehandelproblematikk. Vi har hatt noen og 30 av dem i arbeidstrening hos oss i løpet av de siste 3-4 årene. De er også veldig åpne for Gud evangeliet. For ja, når vi begynte skikkelig med det for 4 år siden, så var det en av dem som kom og spurte, kan dere skaffe meg en engelsk bibel? Ja, jeg kom tilbake om et par dager så, og så fikk vi tak i det. Så kom en venninna, kan jeg også få en? Og vi har faktisk delt ut over 1000 bibler til disse utenlandske prostituerte i Oslo. Men vi trenger et botilbud for dem. Så vi lette på Finn, og vi fant et fint sted nå da, i Oslo-området, men litt bortgjemt. Men det koster jo 16 millioner. Så jeg har ikke akkurat det i baklommen. Dere finner ikke noe billig. Neida, men vi har jo vi har en del eiendom selv, og, som vi har fått kjøpt de senere årene. Bruktbutikken i Mjøndal for eksempel, og botilbudet i Oslo, og en bygård på Torshov og litt sånt. Så vi har en sikkerhet, men vi trenger jo støtte til å starte noe sånt. Så vi har hatt en kampanje det siste året for å verve faste givere til Marita. Og hvis det noen som kunne tenke seg det, så kan du gå inn på marita.no, og så finner du opplysninger om hvordan du kan være med på det.
Ja, da har vi hjemmesiden vært ute og blitt vist. Der den oppe. Veldig bra. Leiv Olstad, det noe som vi sliter med i dag når det gjelder rusmisbrukere eller folk. For det første så ordet abstinens. Abstinenser, det noe vi sier vi har når rusen ferdig med å gå ut av kroppen. Og vi begynner å få litt panikk og se forskjellige små ting. Spørs hva vi har gått på. Men du synes at den litt oppskrytt? Ja, jeg har skrevet en artikkel i Siste Meritan ut med overskriften «Abstinenser oppskrytt». Og nå mener jo ikke jeg å si at hvis du heroinavhengig eller metadonavhengig, det metadon forresten som gir de sterkeste abstinensene. Det staten bruker som såkalt medisin. Men ok, det ikke sånn at det smertefritt å slutte med det. Men legene og de som jobber med dette både innenfor LAR og utenfor LAR i Norge, de synes jeg overdriver dette noe så enormt. I England, Teen Challenge England, vi Teen Challenge. Vet du hva Teen Challenge er? David Wilkerson, Nicky Cruz, Kors og Springkniven. Og vi Teen Challenge Norge. Mens i England så har de også senter. Det finns forresten i 120 land. Og der har de i over 10 år tatt inn 2 og 2 om gangen som er på metadon. Og så har de 35 andre på det ene senteret jeg var besøkte nå i sommer. Men da kommer disse her inn og er en del av et miljø, og da trapper de dem ned på 10 dager. Det er ikke helt smertefritt, og det er ikke helt svettefritt, men det går. Og da er de i et miljø med andre som sier «Jeg var der du er nå for 2 måneder siden, dette her går bra, ikke sant? Bare stå på». Men hvis du tror at det er så fryktelig vanskelig, ja, så blir det faktisk vanskelig. Det er nesten som å gå til tannlegen. Hvis du sitter i stolen og tenker «Åh, da blir det fryktelig vondt», så blir det faktisk vondere enn om du klarer å slappe av og tro at dette her går bra. Men denne LAR-medisinen som vi får i dag, det er noe av det som hindrer oss kanskje at folk kan bli satt fri. Ja, det er positive ting å si også om metadon. Men jeg skulle ønske LAR hadde hatt en strategi hvor ok, vi gir dem metadon en periode, men så bruker vi den tiden til å motivere dem til å slutte med det. Fordi at det å gå på metadon, det flater ut følelsene. Det tar på en måte fjelltoppene, og det tar også dalene. Og jeg, for eksempel en som satte meg her for kort tid tilbake, at jeg er så lei å gå på metadon. Svetten renner hva jeg går opp i trapp og har ikke dritet på i uke og sitter bare hjemme med fjernkontrollen liksom, og livet har liksom blitt helt flatt så vil ut av det, men da blir de hverken oppmuntret eller hjulpet til det, tvert imot så blir de ofte motarbeidet av LAR. Og det er jo ikke fordi at de er slemme eller onde, men det er fordi at de tror at hvis de prøver å slutte med det her, så kommer de ikke til å klare det, og så havner de tilbake på kjøre igjen og får en skuffelse og kanskje dør på en overdose. Så motivene deres er bra, men de skulle hatt en strategi som hjelper, og jeg har sagt det til dem, jeg har vært i debatter flere ganger med dem, at vi skal hjelpe det, vi skal gjøre dette her. Vi skal hjelpe å trappe dem ned. Men jeg vet Evangeliesenteret har også et sted på Brubakken. Stemmer. Og de har opplevd mye motstand fra der de burde fått hjelp fra. Vi har 2 minutter igjen, og hva vil du si til folket? Hva er det viktigste utifra deres situasjon, din situasjon? Og nå har vi sagt mye fint om det. Ja. Finn Kalvik har en sang som heter «Jeg tror på et liv før døden». Og det er et litt sånn sleivspark til de som liksom flykter bort fra virkeligheten gjennom å tro på et liv etter døden. Jeg må si for min egen del, så ble jeg motivert til å leve livet før døden. Først da jeg fikk svar på hva skal skje etterpå. Da fant jeg en mening, også en dypere mening. Det står i Bibelen at det å følge Jesus er gudstrykken. Det har et løfte både for det liv som er nå og for det som kommer. Og jeg vil si til deg som ikke har funnet ut av denne åndelige virkeligheten som presenteres i Bibelen. Begynn å lese om Jesus og søk ærlig oppriktig fra hjertet ditt. Så skal du finne ut at det finnes faktisk mer mellom himmel og jord enn det du har opplevd frem til nå. Og denne åndelige virkeligheten, den er plassert i personen Jesus. Og når du blir kjent med han, så kommer du til å oppleve
Og så mirakler. Jeg ble helbredet fra abstinenser overnaturlig. Jeg våknet opp dagen etterpå, noen hadde bedt for meg, og var frisk. Og ikke bare frisk, var i kjempeform. Jeg skjønte ikke hva som hadde skjedd. De kristne sa, takk Jesus, sa de. Jeg tenkte, takk Jesus, tenkte jeg. Kanskje denne med han der Jesusen, det kunne jo vært interessant å finne ut mer om. Så hvis du søker en dypere mening med livet, hvis du søker svar på de åndelige spørsmålene, de eksistensielle spørsmålene, så let etter Jesus. Han finnes i Bibelen. Du kan lese om han der. Og kanskje du blir overrasket. Jeg skal garantere du blir overrasket. Ja. Så bra. Tusen takk til Leiv Olstad. Lykke til med Marita-stiftelsen videre. Vi skjønner at dere har ikke lagt inn årene, men faktisk bruker dem som aldri før. Og så håper vi, og vi vet at noen vil være med sikkert og støtte opp om arbeidet deres videre. Lykke til med de utfordringene som dere ligger framfor dere. Tida går fort, der var vi tilbake, og du klar. Vi skal møte nå en kar som har vært med sammen med flere. Alf Dagfinn Hovland. Han traff jeg i går på inntakssenteret, kontaktsenteret i Porsgrunn. Og historien følgende at det var et evangelisenter, inntakssenter i Porsgrunn, som forsvant, men som nå har gjenoppstått. En litt annen form, men allikevel fungerende. Og vi må høre litt av historien. Jeg vet i hvert fall at Alf Dagfinn har vært med på noe av dette her, så her kommer han. Alf Dagfinn, hei på deg. Hei. Nå vi på senteret, inntakssenteret i Porsgrunn. Du litt glad når du ser alle guttene som har kommet. Ja, jeg synes det veldig flott at vi har fått sted opp og gå, at nå går det så det suser. Det veldig flott. Mm. Fortell enkelt litt av historien. Ja, altså, stedet var jo solgt, lagt ned hele stedet her. Og så var vi fire stykker som ønsket å få dette her opp og gå igjen. Og vi var på jakt etter et sted å være, og hadde sett et sted på andre siden av byen her, et bedehus som var lagt ut til salg. Og det prøvde vi å få kjøpt, men så ble vi stoppet på en merkelig måte, fordi vi hadde gjort en avtale, da, og den avtalen ble ikke akkurat sånn som vi hadde tenkt, og så endte det med at vi kjørte forbi bygget her igjen, og så vi at det sto en sånn plakat. Og det hadde jeg registrert da, og så tittet vi, og så tok vi opp dette på styremøtet. Og så Ole Holmen, han hadde drømt om dette stedet. Og han hadde drømt at dette stedet skulle komme masse folk inn igjen. Og så på det styremøtet så visste han hadde drømt det, og så får jeg Ole til å fortelle dette på nytt igjen. Og mens han forteller dette greiene, så kjente vi at det senket seg en sånn veldig fred inn i rommet i det styremøtet. Og så ble vi enige om da at jeg skulle ta kontakt med den telefonnummeret og så se om vi kunne få gjort noe. Så ringte jeg til denne personen, så visste jeg at denne personen var en personlig kristen. Han ønsket å leie ut oss. Og vi fikk leid hele huset, og ikke nok med det, men han sa det at dere kan også få kjøpt stedet av meg, sier han. Og så det var liksom, vi kjente at vi vandret i ferdiglagte gjerninger for dette stedet i sin tid, så blant annet så var det jo min svigerfar, Anton, som var med på å bygge dette her opp og fikk dette her i drift. Og det har vært veldig mange mennesker som har blitt berget her, og vi tror at nå er det mer eller mindre fullt hele tiden på inntaket, og i kjelleren her så har vi innom gutter og jenter fra gata som sliter, de får mat, samtale, og de opplever at det å være sammen
med kristne, det skaper en medsmak av å få gjort noe med livet sitt. Og vi er veldig nøye med at de som skal være der nede skal ha et radikalt møte med Jesus. Fordi jeg tror at når vi er radikale og har hatt møte med Jesus, så lyser vi ut en kraft og på en måte smitter over på de vi egentlig møter. Og da får de lyst til å smake på det vi har. Så vet jeg du er glad i Visjon Norge. Ja, det er veldig bra. Flott, Svein. Du gjør en kjempeinnsats, og jeg er glad for det som blir formidlet der. Det var ferske saker allerede, holdt jeg på å si. Ikke allerede, men det var i går kveld. Sånn at dette er veldig ferskt. Det var Lena Møhane som filmet og har redigert saken. Vi har jo da selvfølgelig ønsket Ole Holmen velkommen. Her, vær så god. Ole, du, kjekt å se deg, og kjekt at du kunne komme midt i dette her. Interessant er at du hadde en drøm om dette huset igjen og arbeidet. Det var veldig spesielt, fordi at det var mens jeg enda jobbet på inntaket forrige gang det var oppe. Så for en 6-7 år siden er det nå. Jeg jobbet som saksbehandler den gangen i halv stilling. Og mens jeg var der, så hadde jeg en drøm hvor jeg drømte at det var så mange som ville inn på et sted, så et sted i Porsgrunn, men jeg liksom visste ikke helt hvor det var, samtidig så visste jeg hvor det var. Og så prøvde jeg liksom å holde igjen, litt nøktern type som jeg er, vet du. Men så presset de så på. Og så da sier jeg nesten, så jeg hører Ludvig Carlsen liksom stilen, vet du, så sier jeg bare, få komme alle sammen da. Og da kom det inn masse, og de fløy fra, til og med fra lufta. Jeg husker jeg vingeslaget fløy inn. Fantastisk bilde, og det bar jeg i meg, vet du. Ja. Gjennom disse årene hvor huset ble brukt av andre ting og solgt og sånn. Og når vi nå er i gang, Jens Svein, og 2 år har vi drivet huset der, og inntaket til Evangelsenteret, som er en del av helheten der. Nå har vi drivet siden mars i fjor, litt over halvannet år, og vi har kanskje opplevd at en 450-60 har vært innom der på den drøyt halvannet året. Over 50 har blitt frelst der. Så det er stort, vet du. Stert. Det er jo faktisk da noe av det største vekkelsearbeidet i Grenlandsfjorden. Ja, altså det er klart, nå er jo ikke, det er jo ikke bare fra Grenland, men det er jo en lokal del som er viktig da. Men det er jo en plattform for oss for å drive arbeid i hele. Vi har jo 2 inntak i Evangelsenteret, og vi er liksom første inntaket hvor de kommer inn, de som er sykast og sånn, i Porsgrunn. Så det er et viktig inntak for alle som sliter med rusproblemer, ja. Mm. Jeg sa at inntaket i Porsgrunn var gjenoppstått ifra det døde. Ja, men det er jo litt sånn bibelsk språkbruk, for at, vi tror jo på en kraft, en oppstandelseskraft, som virker i dag. Det er ikke bare dødt i kirker og bedehus. For når man kommer på møte på kontaktsenterene våre, da, som det er flere av, og evangeliesenter og andre som jobber med rusavhengige, så ser vi at det er et arbeid som ligger på Guds hjerte. Det er liksom noe av det som ligger Gud nær. Og Jesus var jo mye blant toller og synder og folk som strever med livet sin, og det er det vi opplever når vi er ute på gata, møter mennesker som strever med, da sier vi jo Gud. Og da merker vi at Guds kraft virker. Det er flott. Jeg vet at du sitter der hjemme nå og kjenner på, kanskje du har noen som du har mistet håpet for, eller håpet på, som går på et eller annet. Her ser du noe av det som Visjon Norge gjør. De sponsorer Evangeliesenteret med sendinger og ulike, altså da gratis sendinger, så at de kan sende disse vitnesbyrdene fra de jentene og guttene som blir redda. Og de igjen da skaper tro hos den som sitter hjemme og ber. Jeg bare vil gi deg det lille signalet nå, hvor viktig det er det Visjon Norge gjør for Evangeliesenteret. Dere har jo også frivillige som jobber der. Ja da, vi har frivillige. Dette arbeidet i Porsgrunn, det er jo en helhet nå, men selv om det er 2 avdelinger, det er en lokal forening som heter Grenland Kontaktsenter, og så er det Porsgrunn Evangelsenter, en avdeling under Evangelsenteret, men vi er jo et stort miljø, kanskje rundt 50 frivillige til sammen. Del av de har rusbakgrunn, på den måten så blir de bevart i et kristent nettverk. Og det er lettere liksom å kanskje være sammen når man har litt samme bakgrunn. Så her er frivillig både på inntaket,
Og så det frivillig på varmestua. Og så de bruktbutikkene våre. Og bruktbutikker, det må vi drive i dag, skal få inntekter til et sånt lokalt arbeid som vi driver, for vi leier jo hele dette huset, og nå har vi også planer om faktisk å kjøpe det. Ja, i denne dagen her kan det ha skjedd noe allerede der, på det planen. Ja, altså, vi i hvert fall like i nærheten, fordi at vi har besluttet i styret da, i Grenland Kontaktsenter, den lokale foreningen, som ble dannet den gang som Alf Dagfinn nevnte på innslaget. Alf Dagfinn og Anton Kolle og jeg som startet først, og så det kommet inn flere. Gro Jøntvedt og Magne Hulkeren er med i styret nå. Mm-hmm. Og vi har tatt opp dette her med å kjøpe hele huset, og vi har faktisk besluttet det. Så fra nå holder vi på å jobbe med salg og overdragelse, og fra første i første så blir det overdragelsestidspunktet. Og, ja. og det er jo det er et stort prosjekt for oss da. Men det har jo da vært folk som har stått med, som du sier. Jeg lurer på om vi skal ta inn Anton Kolle, så vi kunne få høre hva han sier i denne saken her. Fordi at han var jo også et sånn produkt av det gamle som var. Mm. Og han klarte aldri å slippe det. Jeg møtte han flere plasser på forskjellige møter. Og så sa han til meg, Svein, er ikke grusomt, vi har ikke inntaktssenteret lenger. Men i går snakket jeg med en ordentlig oppegående Anton Kolle, som ikke har gitt opp håpet, men i full angrepsposisjon. Vær så god, Anton. Kolle, hallo. Kjekt å se deg, og nå har vi hatt møte her i kveld på dette inntaket hvor det er flere gutter og jenter som har blitt frelst. Hvor mange er det som har kommet siden dere fikk starte på nytt igjen? Ja, det nærmer seg vel 500 nå, tenker jeg. Og en 50-60 stykker har vi bedt til Gud med for første gang her. Du er glad nå? Ja, jeg er veldig glad. Jeg føler at vi har fått det på plass igjen. Og jeg vet at du allerede i morgen skal i banken, og det blir litt spennende både for den ene og den andre. Ja, vi skal ha et møte der i morgen med å få rydda opp i papirer og sånt nå, og skrive under. Det betyr at dere skal overta huset konkret? Vi skal kjøpe Sverres gate 4, som det heter nå. Tidligere Jernbanegata. Anton, det står noen grå hår skal skyte friske skudd, men det må vi si jeg har gjort med deg. Ja, det kan du si. Jeg gjør det som faller i min vei. Og jeg føler vel egentlig jeg har fått et kall til dette arbeidet her, uten å ha hatt noen rusproblemer, hverken i nære omgangskrets eller familie eller selv. Men det å ta seg av rusmisbrukere, vi vet jo at det er noe av det tyngste man kan gjøre, normalt sett på menneskelig vis. Men du bruker Jesus. Ja, jeg prøver å ta tak i de som har dette tilbake, og de får liksom ikke ro for meg. Jeg tar igjen med de og ringer de og sender meldinger, og det nytter. Det er stor hjelp i å se at de finner veien tilbake. Nå sitter det mange som ber for barnebarn, for barn som er ute, som er rusmisbrukere eller andre. Du gir dem nytt håp, du. Ja, jeg gjør det. Og vi må jo si det at vi har vår daglige bønnestund hjemme, og der er det ganske mange som vi føler sliter, og vi ber for dem, og så opplever vi plutselig en dag, så ser vi dem innenfor her igjen. Det er bra. Takk skal du ha, Anton Kolle. Takk for arbeidet du har gjort her. Og vi setter faktisk tilbake til studio. Her er vi mange plasser på en gang, det kan jeg fortelle deg. Ja da. Ja. Her er vi igjen i studio, og jeg sitter med Ole Holmen, da, som er en av primusmotorene i dette kontaktsenteret og inntaket som vi da har til gutter og jenter der nede i Grenland-distriktet i Porsgrunn. Og som vi hører, så er de interessert i å få kjøpt dette huset og det her. Og det er kjempefint arbeid.
Jeg vil at dere som står med, ta beindelig for dem, for dere aner ikke hvor mange kroner som er spart hvis en gutt kommer inn og blir redda for all kriminalitet. Det er en ting, og mye samfunnet sparer på det. Det andre er hvilken velsignelse som kommer inn i familiene og gir håp. Ole, dere har vært med på å gi mange håp. Ja, vi har det. Den lokale plattformen som vi har gjennom kontaktsenteret her, Grenland kontaktsenter, den gir liksom oss en frimodighet, da. For da ser vi at vi kan gjøre noe lokalt i Skien, Porsgrunn og så videre. Og så er samtidig arbeidet mye større. Det brer seg utover hele, kan si, Sør-Norge, da, som er vår viktigste arena, da, men egentlig hele Norge. Og så får vi hjelpe folk, og så får vi møte dem igjen ute på kanskje senter, og så tar vi kanskje imot dem hvis de flytter til distrikt og holder kontakten, og så får de kanskje være med i arbeid hvis de har vært rusfri og stabil i en periode. Og på den måten så kommer de inn i samfunnet igjen, og så kan de leve med Jesus. Og så prøver vi å få de inn i en menighet, og liksom, da er det er så mye positivt, og livet er så mye, mye bedre, sier de. Når de kan leve sånn, i stedet for å leve i rusen. Jeg har jo aldri ruset meg selv. Jeg hadde jo egentlig en god barndom og oppvekst, men jeg møtte ikke Jesus før jeg var 17,5 år. Jeg var heldig da, som fikk møte Jesus, og det var fordi jeg hadde en mor som var full av kjærlighet. Og hun viste meg, pekte på hvem Jesus er, gjennom det forbildet som hun var da. Og på den måten så var det mye å skapte, og når jeg fikk en kristen kamerat på skolen som begynte å fortelle om Jesus, så begynte jeg å lese i Bibelen selv, og kjente jeg måtte ha fred med Gud. 17,5 år så bøyde jeg meg ved kjøkkenbordet. Mamma ba til Gud for meg. Etterpå det så har det bare gått oppover, Svein. Det er stort. Så bra. Du kjente kanskje med en gang i hjertet ditt nå at det gjaldt deg, at du må bli frelst. Da skal vi be en enkel bønn med deg. Og du tar imot Jesus, så du kan be enkelt etter meg. Kjære Jesus, så kan du si, kjære Jesus, jeg kommer til deg i denne stund. Jeg kommer til deg i denne stund. Jeg ber om tilgivelse om mitt liv. Takk for du frels meg i denne stund, Jesus. Og så kan du si amen. Han gjør det, skjønner du, akkurat nå. Fordi du inviterte han inn. Ring oss opp og så fortell om du har gjort det. Så kan vi være med og formidle en frelsepakke, en enkel startspakke til deg. Akkurat som en bil som har gått ut på batteri, trenger en startsbatteri. Så kan du få startspakke for å bli mer ladet. Fordi han har flyttet inn i hjertet ditt, og da trenger du å fortelle det til noen. Det er nummer én. Si det til noen. Jeg har valgt å bli frelst. Jeg har valgt Jesus. Det neste er, du leser Johannes 1,12 i Bibelen, Johannes evangelium, første kapittel, vers 12 og 13. Setter du navnet ditt inn der, så blir det ikke så vanskelig. Så ringer du oss etterpå, la oss få høre fra deg. Ole Holmen, dette her, jeg holder på å si til deg, er det sånn at du har klart å holde mot opp gjennom alle de årene? Du har jo jobbet med rusmisbrukere. Jeg jobbet med rusavhengig i en del år nå. Begynte på Evangelsenteret i 1999. Men også før jeg jobbet med det. Jeg tror det var kanskje noe som lå i... Altså, alle har en bakgrunn for å jobbe. Det har jeg finnet ut. Kall fra Gud, eller en opplevelse i barndommen, at de selv har ruset seg. Jeg hadde kanskje dette at jeg var litt ensom som barn. Det påvirket meg. La et omsorgspotensial, fordi jeg så hvordan... Jeg selv hadde det kanskje i barndommen, litt sånn ensom langt oppe i bygda, og ikke så mange lekekamerater og sånne ting. Og det har i hvert fall vært med hjelp av meg, så jeg kjenner jeg har en omsorgstjeneste for mennesker, og det, jeg elsker også å få mennesker inn på inntak, få dem inn i varmen, for Grenland kontaktsenter, hele det huset der, det er et herberge for Jesus i vårt område, som skal hjelpe mennesker, akkurat som Jesus kom, fortelte denne historien om han som kom til et herberge, vet du. Det var en som røver som lå der, ikke sant? Og så var det to som gikk forbi, og sånn var jeg før jeg liksom kom inn i dette, så jeg hadde lett for å gå litt utenom hvis folk, jeg var usikker på folk som ruset seg kanskje, og liksom sånne ting. Men det var en som ikke gikk forbi, vet du. Han gikk bort, og så hjelpen.
han var liksom en annen type. Han var ikke levitt og ikke prest. Han kom bort og hjelpe han med bandt såret hans og hjelpe han og sånt. Og det er det vi trenger i dag når vi går ut og så viser kjærlighet i praksis mot mennesker som sliter. Da blir vi velsignet. Da blir Guds liv vårt inspirert. Da lever vi med Jesus på en sterk måte. Ja, du gikk ikke forbi. Du stoppet opp. Han lærer oss veien å gå, Ole, her nå, ikke sant? Kanskje det er en tid for at vi stopper opp når du møter det ukjente, det som du kanskje ikke er så kjent med. Men at du gjør din del, om ikke du forstår alt med en gang. Jeg må si at vi er privilegiert i Visjon Norge som kan ha med dere fra Evangelsenteret, og også da de forskjellige arbeidene. Nå har vi hatt med oss Marita fra Marita Stiftelsen, og har startet med Leiv Olstad. Veldig stert. Og dere har jo kontakt dere imellom. Absolutt. Samarbeid. Ja. Og de ulike organisasjonene heldigvis har nå fått mye mer kontakt de siste årene. Sånn at... Kan jeg bare skyte inn, Svein, at akkurat i uka så har vi noe som heter Nettverkstreff. Ja. På Østerbo Evangelsenter, hvor vi samler alle de kristne rusorganisasjonene fra tirsdag, onsdag og torsdag, og da kommer blant annet lederen for helse- og omsorgskomiteen på Stortinget, Kari Kjønaas Kjos, sammen med Olav Bollestad, skal snakke om opptrappingsplan for rusfeltet, så det er veldig spennende akkurat nå. Men akkurat nå så brenner jeg for at vi skal få kjøpt det huset, og kanskje er du som har lyst til å være med oss det, nå legger vi ut andeler, 700 andeler av 1000 kroner, og så kan du få lov å være med, og så kanskje være med på en andel, eller kanskje 10 andeler. Også, for vi må ha en egenandel på 700 000 i bånd for å kunne kjøpe dette huset, for å få lån og så videre. Jeg er helt sikker på at dere i Grenland og engasjerer dere, og det er, vi sier takk til alle dere som har stoppet for Visjon Norge. Men det er veldig viktig at dere viser kontaktsenteret i Porsgrunn hvem dere er. Så det kan stå med dem der. Ikke, dere må først og fremst be, men samtidig så er det viktig at vi støtter opp. Ja, om ikke vi har Evangeliesenteret inne i stua her, det har vi også, en del av det. Men vi får det til og med på gjennom sangen da med Jostein. En livesetting vi gjorde for noen år siden her i TV-studio. Ja, Kent Morgan var også med og spilte, og en flott kar bak på trommer der. Jeg sitter med Ole Holmen da, som sitter med klare frukter fra arbeidet i Grenland-distriktet, inntakssenter i Porsgrunn også. Blant annet, og her har vi Gro, og så har vi Ida Jøntvedt. Velkommen til dere også da. Takk skal du ha. Gro, du var jo en av de som kom inn på inntaket i Porsgrunn. Ja, det er mange år siden nå. Så jeg har gjort, altså senteret har jo gjort mye bra for meg da. Du hadde vært på rus i mange år. Ja, jeg begynte som 13-åring og gikk på gata i noen år, og så fikk jeg barn og kom en periode ut av det, men så opplevde jeg tøffe ting. Pappaen til ungene døde, og det gikk gærent, og havnet ut på igjen. Så fikk jeg komme tilbake igjen for 10 år siden. Disse 10 årene, de har betydd veldig mye i livet ditt, Gro. Det har betydd alt. Det er hele livet mitt. Jeg har aldri hatt det så bra på innsida. Jeg hadde det ikke så bra før. Det var tungt, ensomt og... ja. Masse frykt som følte rusen og sånn. De 10 siste årene så har jeg jo fått fred, opplevd kjærligheten og fått livsgnisten og alt tilbake igjen. Men så traff du en kjekk kar da, eller som en i dag er, du er i hvert fall gift med han, Ida. Ja. Og Ida har også sleit litt med dette her, ikke bare litt, men du har også slit i noen år med stoff. Ja, jeg kan vel trygt si det. Fra begynnelsen av 7. klasse på skolen. Og noen år der så drev jeg og fuklet, men
Jeg endte jo som sprøytenarkoman og heroinist. Jeg har vel ruset meg i 30 år, ikke 25 år da, som rusmisbruker og som hardt belastet. Og ut av det igjen, 12 år i fengsel. Det var ikke så mye håp av øynene der. Mennesker fortalte vel at meg var det ikke håp for. Og det var kanskje ikke så rart det, for jeg øynene ikke noe håp selv heller. Men så skjedde det noe? Ja, jeg på en eller annen måte jeg prøvde liksom å flytte til en annen by, og så rotet jeg meg inn i en menighet. Og der var det en som preket rett inn i min situasjon. Og ved hjelp av den menigheten der, så var jeg inne på evangeliesenter, kom inn første gang i 98. Så det skjedde noe i mitt liv. Jeg fikk en opplevelse der som festet seg. Så, og siden da så har jeg hatt den trua forankret i livet, men det har jo gått litt opp og ned også. Det skal sies det. Det har vært en vei å gå. Men vi har det utrolig bra i dag. Det er ikke alle som får det til i godseiene. Med en gang noen må kjøre huet i veggene par-tre ganger etterpå. Men så kommer de da heldigvis full av sår og merker utifra den situasjonen, og så får de oppreisning etterpå. Herren tilgir, og folk rundt tilgir og gir, strekker ut hånda. Her har evangeliesenteret og hele inntakssenteret betydd veldig mye for dere, som generelt. Det er jo så... senteret har jo blitt og vært en del av livet mitt hele veien. Det sier at jeg kan godt gå ut av senteret, men jeg får ikke senteret ut av meg. Det sitter forankret der. Mm. Jeg hadde jo noen år som jeg fikk lov til å jobbe og stå i tjeneste, og så fant jeg ut at jeg kanskje skulle prøve noe annet. Det gikk 3 måneder, så sier kona det at du får bare ringe og begynne igjen. Mm. Det ble sånn, og jeg får lov til å stå i en tjenesteoppgave på Stovo Evangelisen som miljøarbeider i dag. Og det er jo fordi at, du vet, når du blir frelst og får Jesus på innsida, så blir du glad i mennesker også. Mm. Da er det jo ikke bare seg selv lenger, og sånn som det gamle var. Altså, Og det å ikke bare lappe på det gamle nye livet, men få noe helt nytt, et nytt fundament der sånn. Og jeg sier det noen ganger at jeg har vært så langt nede i den grøftekanten som det er mulig å komme. Men jeg vet også veien ut derifra. Og det tror jeg kan få lov til å være med og formidle der som jeg får lov til å være. Så bra. Gro, du jobber jo i Porsgrunn i dag i kjelleren der. Hva skjer der? Ja, vi driver en varmestue i kjelleren, og der har vi suppe og litt mat, og har samtaler, og jeg tror vel at det er en 50 stykker innom i uka som vi prater med. Og vi har masse samtaler med mennesker som sliter, og vi har jo fått sendt en del opp da. Det er det som er litt greit da, at vi er i kjelleren. Og når folk da har vært der noen ganger og fått litt gode samtaler, så er det jo bare rett bort i gangen til Ole, og så rett opp i annen etasje, så kan man komme inn på senter. Da er det rett opp i neste etasje, og da er det på inntaket, vet du. Og så er det opp i øvre salen etterpå? Og så er det inn i øvre salen etterpå, dersom vi har kafemøten og så videre. Det er så bra. Nei, men altså, det er jo fantastisk også å ha denne kombinasjonen av varmestue, og hvor vi kan møte mennesker lokalt, da. Og så kan de få lov å komme inn på inntaket sammen med de andre som kommer fra andre deler av landet. Og vi har jo mange arbeidere, frivillige og sånn, som Gro og Idar med rusbakgrunn. Og i tillegg til det så har jo vi vært venner og kjent hverandre i flere år, og medarbeidere i menighetssammenheng og så videre. Så, men det at vi kan ha et fellesskap, vi som har en bakgrunn da, altså vi, da blir jeg blir jo en del av det. Vi som ikke har rusbakgrunn blir også en del av dette fellesskapet. Hvor det blir litt spesielt, fordi man har hatt de samme problematikken å jobbe med, ikke sant? Og veien ut som Idar og Gro forteller om. Så det er 10 år siden nå, Gro, jeg var hjemme hos deg sammen med Anne-Lise Gulbrandsen, og det var ikke så bra med deg da, som det er nå. Da var det ikke bra med meg. Da kom jeg rett fra sykehus og hadde hatt en overdose og sånn. Så da kom Ole og Anne-Lise på besøk. Men det var starten på noe nytt og noe bra. Vi er heldige. Ole Holmen er her. Gro og Idar i Jøntvedt sitter her, og de har jo de sterke vitnesbyrdene, Ole. Mm.
som en sånn frukt av det som skjer i Grenland. Og du har jo vært en av de bossene i Grenland som har dratt i rusmisbrukere. Men det undrer meg. Du gir ikke folk opp? Ennå er det håp. Jeg jobbet sammen med Ludvig Karlsen, vet du. Gründeren og Lise. Og gjør enda det med Lise, er jo i vår organisasjon selvfølgelig enda. Men jeg fikk tak i noe, tror jeg, som gjorde en forandring i mitt liv. Og det er liksom dette her at det, selv om liksom vi setter grenser og sånn, og det må vi gjøre for å hjelpe mennesker. Vi kan jo ikke godta alt. Skal vi få hjelpe mennesker, så må vi må konfrontere. Vi må si at sånn må du gjøre. Og så må kanskje folk være ute litt grann og få tenke seg om, og kanskje de ruser seg en periode. Men de kommer tilbake igjen. Vi ber til Gud, de kommer tilbake igjen. Og så ser vi at når de kanskje er klare da, så skjer en forandring. Og så det er liksom etapper sånn, og jeg har sett bare så mange mennesker. Jeg husker han som ble avvist på dørene hos oss. Og han ville ikke liksom reise fra Porsgrunn. Han bodde ute, det var vinterstid. Men jeg tok litt prat med noen kontakt med noe sånn, borti jeg har liksom kontor også i butikken på andre siden der, i bruktbutikken, og vi pratet flere ganger og sånn. Og så på et tidspunkt så kjente jeg at nå var han klar. Nå kunne han få en ny sjanse. Og da tok han virkelig tak i den sjansen. Og da skjedde en forandring. Men det er fælt å se folk bo ute og sånn. Det er, liksom, det er litt vondt i hjertet, men noen ganger så er det kanskje liksom, det er, man må få konsekvensen av det valget man har tatt. Ja. På godt og vondt. Og så skjer forandringen når Gud griper inn. Og det er fantastisk å se. Ida, du sa et uttrykk for litt siden. Du sa følgende. En som har vært frelst som misbrukere. Hva var han for noe etterpå, hvis han ikke fullførte? Som kristen og med Jesus i hjertet, så er det ikke noe vei tilbake. Da er du er mislykka som rusmisbruker, og på mange måter så er jo det bra. Det er det for at du blir stående med et bein i hver leir, og du liksom, du kjenner at den levende Gud drar i deg, og så du hører ikke hjemme på noen av plassene. Men det står det at han som bor i meg, han er sterkere enn han som bor i verden. Og det kan vi få lov til å holde til med og vite det at han døde på korset for meg enda mens jeg levde der ute i grisebyngen. Nå er det, jeg har nevnt det flere ganger i kveld, mange som har gitt opp håpet om sine. Hva vil du si til folk da i der, du som har gått der og plaska selv? En ting er i hvert fall viktig. Gi ikke opp. Vi har en Gud som hører bønn, og det er masse mennesker der ute som er villige til å gå langt for å være med og berge liv. Det å forkynne evangeliet. Jeg er lei av å måtte gå i 12-15 begravelser hvert eneste år. De jeg havnet på å kjøre sammen er en håndfull igjen da. Når vi begynte på 70-tallet, dessverre så er det sånn. Det handler ikke om å blande seg inn i menneskers liv, men å bry seg om. Så der ute, hvis du sitter og hører på, kjenner noen som driver og har problemer, ruser seg, være seg foresatt, sånne ting. Enda er det håp. Ta kontakt. Jeg og kona, vi er på sosiale medier. Det å løfte opp et rør og sånne ting, så begynner man begynner en plass. Og så får man gripe tak, og til deg som sliter og har det vondt, du er verdifull, du er høyt elsket. Og det er mennesker som ønsker å være der og rekke ut deg hand, for dette er, det handler om livberging, og det er det handler om. Berge liv. La mennesker få lov til å kjenne og komme til tro og få et gjenopprettet liv og et verdig liv. Så jeg liker ikke uttrykk som oppgitt og håpløst og sånne ting. Løsningsorientert, det var Jesus også. Han hadde løsninger på det meste. Og ingenting er umulig for Gud. Det har både jeg og kona mi fått lov å oppleve. Og vi har stått i noen stormer. Der kanskje jeg på mer har gitt opp, men jeg har hatt en kone som har tro på Gud og tro på bønn. Og han er den han sier seg å være.
Heia Gro, heia Gro. Det var Gro som fikk æren for å ikke gi opp i hvert fall, mens Gud fikk æren for å stå for sitt eget ord. Disse neste tre minuttene og siste vi har i sammen her. Ole, når du sitter og hører på Idar nå, så blir du litt kry. Altså, jeg har følt med, jeg har kjent Gro i det lenge, jeg har følt med, og jeg har nesten sagt til Gro at det er lov å gi opp også, liksom, hvis ikke du får med deg. For han må velge selv, men hun har ikke gitt opp. Og i dag sitter de der sammen med oss her, og det er veldig sterkt. Skjønner du? Men det er det at Gud har en plan for hvert menneske. Han vil ikke at noen skal gå fortapt. Han vil ikke at noen skal være utenfor Guds kjærlighet. Guds kjærlighet, Guds nåde er så mektig og så stort. Han vil at alle mennesker, om du har rusbakgrunn, om du sitter hjemme ensom, fortvilet, sitter nede i psykiatriske medikamenter, uansett hva. Gud har en vei og en plan for deg. For han har en vei for alle mennesker. Og så er det kanskje noen rundt som viser kjærlighet og er tålmodig, som Gro har vært, eller som kanskje, jeg husker liksom fra den tiden jeg var bestyrer på Østerbo Evangelsenter, hvor mange mødre som ringte inn, kanskje i helga, sent en fredag kveld. Kan du hjelpe gutten min? Kan du hjelpe jenta min? Vi har bedt for dem i årevis. Og så når vi da fikk være bønnesvaret, det var jo fantastisk. Så jeg har lyst til bare til slutt å invitere folk også lokalt i Grenland til møtene våre i Porsgrunn. På Café Cornelius heter jo denne kaféen som vi har på huset der. Og så har dere noen forretninger. Bare si det er en møte på torsdagene klokka 19, og da er alle hjertelig velkommen dit. Dere har også noen forretninger som folk i Grenland kan være med å gi ting til, og som dere kan selge, for det er brukt forretninger. Og Gro er jo i farta på dette her. Ja, det har vi. Og der er det bare å komme inn med ting. Ja, så lenge det er bra og helt, så er det bare å komme med ting. Kan jeg bare si en liten ting? Når jeg snakker om i forhold til bønn og sånn. For jeg har vokst opp i kristent hjem. Jeg hadde en mamma som ba for meg. Og jeg tror det at takket være mor som ba, så sitter jeg her i dag. Det blir det siste ordet fra disse flotte vennene våre, Gro og Idar her. Jøntvedt, også Ole Holmen. Vi skal gå videre i programmet, men jeg ønsker å si til deg en ting. Du kan støtte dem ved å be, og du kan huske på dem hvor enn du er fremover. For dere som bor i Grenland-distriktet, støtt opp om inntakssenter, eller kontaktsenter som i dag det kalles. Og med det sier jeg takk for meg herifra kveld i studio 1.